Da har Sogndal slått Grorud 4-0 her på Fossegarden campus. Og jeg står her med assistenttrener i Sogndal, Rune Bolseth. Hvordan var dette? Nei, det var utrolig godt selvfølgelig. Det er jo endelig kunne ha roen de siste minuttene av kampen var utrolig godt. Og det er fordi vi gjør en spesielt en veldig god første omgang. Vi skapet masse, og ja, vi kunne jo ha ledet 2-3-0 egentlig før vi får den første der. Og vi har gode 10 minutter der vi skårer både 1-2 og 3-0 og et mye flott angrepsspill. Og spisser som skårer mål. Og, nei, så veldig god følelse nå. Men hva er det som fungerer så bra i dag kontra i sist kamp? Da skapte jo de mye, men fikk ikke uttelling. Nei, vi er litt, jeg synes vi er litt mer presise da, siste tredjedel, og vi skapte ganske mye forrige kamp, men nå skaper vi store nok sjanser til at vi, da blir det skåringer. Forrige gang så ble det en del sånn nesten, nå kommer vi oss helt igjennom, vi er nøye på siste passningen, så gjør at det blir en enklere jobb for de som setter ballen i mål også. Så det var, nei, veldig mye positivt å ta med seg. Fortell litt om 2-0-skåringen til Kristoffer Nessø. Det var jo en flott skåring. Ja, fantastisk skåring. Så dette er jo dette er noe han har øvd mye på. Og da er det moro at han får betalt med å lime han i hjørnet der. Så det var, ja. Han har jobbet hardt lenge nå og har liksom manglet at den ballen går inn. Da. Nå, ja, utrolig godt for han nå. Og for oss at han fikk nettsusen. Men blir andre omganger litt preget av resultatet etter det står 3-0? Ja, det jeg vet ikke. Jeg synes Grorud løfter seg og de bytter inn litt spillere der og gjør en formasjonsendring. Så de var bedre i andre omgang, og så samtidig så klarer ikke vi ikke helt å holde den intensiteten som vi hadde før pause. Og det blir ofte sånn også når av en eller annen grunn. Vi hadde lyst til å fortsette som vi gjorde, men vi klarte ikke helt det. Og så ble det etter hvert så tida gikk, og mer kontrollerer det inn. Og det synes jeg vi er veldig bra. Og, ja, vi vinner 1-0 i andre omgang også, så vi er veldig fornøyde. Selv om de vinner 4-0, er alt det perfekt, eller? Nei, det er jo ting som kan gjøres bedre, men det er totalt sett en veldig god kamp. Og vi heller nullen igjen. Det var godt å ta med seg, og vi skåret 4 mål og har sjanser til å sette flere, så ja, dette er en, selv om Grorud ligger langt nede, så har de vært involvert i veldig tette kamper egentlig hele veien, så det er en god prestasjon vi gjør her i dag. Nå får de litt flere dager til neste kamp. Nå er det kampen på søndag, da er det Ranheim i Trøndelag. Hvordan ser du på den? Ja, nå skal vi, nå er det noen dager til den, så nå skal vi evaluere denne kampen her, og så blir det ja, å være godt forberedt og få trent bra denne veka her, og så skal vi være klar for Ranheim, for det blir en tøff kamp. Ranheim har gjort det bra i år og har et godt lag, så, men vi skal opp der og kjøre på.